Jeg vet ikke om du... Det er folk som gjemmer seg for Gud. Jeg vet ikke om du har tenkt på at Gud er på leiting etter deg. Før dine øyne ble til. Før enn du kunne si, jeg vil. Før dine ben ble dannet i mors liv. Hele din fremtid og vei. Alt det som ventet foran deg. Din Gud, han så det alt, han kjente deg. Så hørte vi her om Guds trofasthet. Og denne sangen går akkurat i samme spor. Bare stol på Gud. Så vær med på refrenget, tror dere kan han. Før dine øyne ble til, før enn du kunne si jeg vil, før dine ben ble dannet i mors liv. Hele din framtid og vei, alt det som ventet foran deg, din Gud han så det alt, han kjente. Hjertelig, hjertelig takk. Ja, det er velsignet godt og kan altså oppbygge hverandre på vår høyhellige tro. At det går an å stole på Gud. Å stole på Gud.
Jeg skal aldri glemme et møte vi hadde, et mannsmøte ut på Skjærgårdsheimen forbi Kristiansand, som vi hadde besøk av en Yngve Andersen. Og så han var inne på dette med den prøvede tro. Den prøvede tro som er meget kosteligere enn det forgjengelige gull som dog prøves ved ild. Og så sa han følgende, og jeg har aldri glemt det. Når du står med en klump med gull, det heter gull, rågull, men det er ikke gull alt. Det er mye slagg inni her. Men så kjører de det inn i ildovnen, og der inne i ildovnen skjer det noe. Der er en prosess som skjer der inne i ildovnen, så når du trekker det ut igjen, hør nå, så går det ned i kvantitet, men opp i kvalitet. Det er renvare det som kommer ut igjen. Bare stol på Gud. Stol på Gud. Vi kan komme i noen prøvelser enkelte ganger som troen blir satt på prøve. Bare stol på Gud. Gi det over til han. Sånn som disiplene måtte si. Bryr du deg ikke om? Nå går vi ned. Og fortvilte der. Og så viser han sin storhet. Han truer vinden og sjøen. Det var en som sa det på et møte en gang, jeg glemmer ikke det vitnesbyrdet, han sa, det finnes ikke noen kraft som er så stor, sa han, som Guds ordskraft. Og det måtte han jo være enig i. Men så sa han, atomkraft, det bleigner. Tenkte jeg, oi, går det an å sammenligne atomkraft med Guds ordskraft? Ja, egentlig. Selv atomkraft kan ikke stille stormen på sjøen. Men det kunne Guds ord. Han bare sa, bli stille, så ble det stille. Det er den Gud som vi tjener. Det er den Gud som vi tror på. Bare stol på Gud. Vær så god til søstrene.